Oh, sehr gut. Bah, c'est pas marrant, marrant. Con el boleto. Godt å gape om mer enn du kan svelge nå. Kom igjen du da, hvor du får litt. Kom igjen. Jeg vil ikke tøye, det er så liten han. Mm-hmm. Så fine da. Kommer opp igjen og vil ha han også. Hvorfor? På rekker da. Kan du få litt av, vær så god. Jeg må bare spise. Han snakket om hele han.